Enten, du wirst ja alle futt. Elba, du wirst ja alle für ATB. Husk, Bilbälte. Bare se på hva som kan se med deg hvis du såler i 80 km i timen uten sikkerhetsbelte. Du vil vel ikke at dette skal være deg? Husk bilbelte. Ja, for du vil ikke sippe. Ja, men jeg vil ha... Husk bilbelte.